Har ikke du glemt noe? Nei, hva da? Jeg filmer. Du skal jo gjøre ferdig distraken lørdag 27. I dag er vi tilbake med en vlogg. Dette er en normal vlogg. I dag er det tirsdag. En eller annen slags dato. Jeg må sjekke det ut først. Det er tirsdag 30. januar. Og klokka er nå 3:03. Som dere så i forrige klipp, så har jeg fått en pakke. Dette er en ting vi alle har ventet på. Ikke bare meg, men dere ser også. Mange som ikke har abonnert også har gått rundt og spurt meg om det. Jeg har filmet en Q&A, men den kommer ikke ut, fordi det var bare dårlig spørsmål egentlig. Men i den Q&A'en så var det mange som spurte, en av dere spurte, en som heter Jakob Erhane, shouta til deg. Han spurte, når kommer distracken til Magnus ut? Hvorfor tar det så lang tid? Og som dere ser nå, så er det jo tatt bilder av at jeg har vist på YouTube, på den videoen som heter Den kommer, at distracken kommer 27. januar 2017. 18, beklager. Men det kom den ikke 27. januar. Men på toppen av beskrivelsen i videoen så står det 27. februar. Det er fordi den her skulle egentlig ikke komme før 22. februar, men den kom mye kjappere. Hvorfor den lille greia her tok så lang tid, er fordi den er laget av gull, eller den skal i hvert fall være det, hvis jeg har fått riktig vare. Åja, yes done. Ok, så som dere sikkert kan se, så er det en kabel. Den kabelen her, det er fra mini-USB, vanlig mini-USB, det er en tjukk mini-USB, til mikrofon-jack. Og den kommer, som sagt, 27. februar. Hvorfor det tar så lang tid, det er fordi jeg ventet på den her. Og hvorfor jeg ikke lager ny dato, det er fordi jeg ikke gidder å lage mye styr om ny dato. Pluss at jeg må først sjekke om dette funker. Og som de forhåpentligvis gjør, og jeg er nødt til å bli ferdig med alt av jobb og skole. Akkurat nå om uka så er det uka M, og der skal jeg jobbe og delta, så jeg har mye med det å gjøre. Og så har vi sånn tre innleveringer slash prøver, eller pluss prøver samtidig, og mye skolearbeid, så jeg bare bruke min tid og legge den ut 27. februar. Nå har det kommet snø. En god del snø. Ganske mye snø. La oss ta en liten titt av dette en dag jeg var på skolen.
Sovetiden er nå at klokken 4. Om en halvtime kommer en kvinne for å kjøpe noe av selveste Zorfio. Dette er en stol jeg lagde i fjor i kunst og håndverk. Nei, det var teknologiforskning, tror jeg det var. Valgfag, altså. Som dere ser, så står det GameBat på den, og det var min forrige YouTube-kanal. Logo, jeg tror de fleste vet det. Så jeg lagde en pute til det. Lyset er lilla, men det er blått i virkeligheten. Det er sjukt. Jeg må finne ut hvordan jeg gjør innstillingen på kameraet. Men det ser egentlig fett ut. Se, dere ser bak der, der er det blått. Men der nede er det lilla. Det er det ikke. Det er jo blått og blått. Og der er det rødt. Ja, det er det. Ja, jeg så akkurat på noen videoer eller noen musikk-greier. Jo, snakk om musikk. I det siste har dere sikkert sett at jeg har lastet opp noen musikk på YouTube. Og det er på grunn av at jeg har tenkt å starte å lage musikk. Skal vi se, det er en venn av meg som bor her i Bø, som heter Mohammed, som har ønske om å starte å rappe og bruke meg som manager eller noe sånt. Så, men jeg tror ikke det blir noe, det er kanskje, kanskje ikke. Uansett, men det er en annen som heter Birk. Han, Birk Theodor Rabben heter han. Han bor i Kristiansand, der er jeg født. Han bor i Skien. Og skal vi se. Det er han. Birk Rabben. Jeg råder dere å gå og prøve å gå og følge han på SoundCloud her. Bare søk på Birk Rabben på SoundCloud, og så følger du han. Det gjør jeg. Han har sykt bra musikk. Skal vi se, jeg kommer tilbake når jeg finner den sangen vi har tenkt å remixe. Ok, så nå er jeg tilbake. Stained Glass, det er... altså, han har allerede bare gjort en remix av den. Men det er den jeg liker best. Vi kommer ikke til å gjøre noe med den, kanskje. Den er jo ganske bra. Og det bildet han har, han var pitteliten, da. Søt og morsom. Men la oss høre litt av den. Ja, hva synes du om det? Stemmen hans er jo gorgeous. Og så, ja, han kan faktisk spille piano og gitar. Ja, det er ikke så rart, men ja, han kan begge de delene. Jeg kan trommer. Og jeg har digital trommesett, så det hjelper det også. Så det vi har til planen for er at jeg skal til han en gang, og så skal vi mikse en sang sammen. Men for nå skal vi få solgt den stolen. Jeg glemte bare å si at kommenter hvis dere vil se meg livestream med Fortnite. Det var også et av spørsmålene om jeg kunne lage video om Fortnite til YouTube. Men det, altså til Q&A-en jeg snakket om. Men det blir ikke noe av, jeg bare... Men livestream kan hende det blir, men ikke videoer, fordi det blir for lang tid. Så si fra...
Hvis dere har lyst til å se meg livestream med Fortnite. Bortsett fra det har jeg ingenting å si, bortsett fra ha en god dag videre.